styrke og håndball. Hva er styrke? Muskelstyrke blir definert som evnen en muskel eller en muskelgruppe har til å utvikle størst mulig kraft i en gitt øvelse. Vi kan dele styrke inn i to kategorier, statisk og dynamisk. Statisk styrke er når en muskel eller en muskelgruppe jobber for å holde en viss posisjon. Når vi gjør dette, beveger ikke ledd seg, og musklene trekker seg ikke sammen. Dynamisk styrke er når musklene beveger seg for å skape energi. Vi kan dele dynamisk inn i eksentrisk og konsentrisk styrke. Konsentrisk styrke er fra midten, og det vil si at vi bruker musklene for å holde igjen vekt eller motstand. Eksentrisk er mot midten, og dermed bruker vi musklene til å trekke seg sammen som en motor for å utføre arbeid. Hvordan bruker styrke i håndball? Bein og styrke i håndball. Når du utfører et forsvar, er det viktig å ha styrke i beina for å holde igjen motstanderen. Når du utfører et angrep, er det også viktig å ha styrke i beina for å utføre finter og hoppskudd. En måte å trene bein på, det er å gjøre knebøy. Knebøy med vekt foran. Jumping squats, eller knebøy med hopp. Eller box jumps, hvor du hopper opp på en boks. Du kan også gjøre leg extension. Alle disse øvelsene er bra for å utvikle styrke i strekkmuskulaturen i beina. Skuddet. Når du utfører et skudd, er det viktig å ha sterk mage, sterke pecs og sterk arm. Som du ser, trekker magen seg sammen når utøveren spenner seg opp for å skyte. Styrkeøvelser for skudd. Wall climbs er en fin øvelse for å styrke skuldre, men også stabilitet i mage og rygg. Dette er med på å gi et stabilt skudd og sterke skuldre. En annen øvelse for stabilitet og core, det er å sitte og kaste ball frem og tilbake i en sit-ups-posisjon. Da styrker du magen, og du styrker også kåren. En annen viktig øvelse for skudd er benkpress. Når du utfører benkpress, så jobber du med de musklene som kommer mot slutten av skuddet når armen strekker seg fremover. Du kan også gjøre breie push-ups for å fokusere på brystet. Du kan også gjøre smale push-ups for å fokusere mer på tricepsen og slutten av skuddet i det hånden strekker seg ut. Men den viktigste delen av skuddet, det er finishen. Under finishen er det viktig å ha et sterkt håndledd for å kontrollere hvor ballen går. Med å trene håndleddet får vi et mer plassert skudd, og det kan vi gjøre med håndvipper. Du kan også leke deg med litt vekter, og som du ser trekker musklene seg sammen her. Uttøying av musklene. Knestrekkere. For å tøye ut knestrekkerne kan du stå og holde foten bak deg som vist her. Og tøye det ut fremsiden av låret. Knebøyerne. For å sitte og strekke seg frem mot foten i en stak posisjon, vil du tøye ut baksiden av låret, eller knebøyerne. En annen Du sitter med foten over beinet for å strekke ut gluteusmusklene. Pass på å bytte fot underveis. Brystet. For å tøye brystet kan du stå inntil en vegg med armen beint ut bakover. Da strekker du ut brystmusklene. Skuldrene. Skuldrene kan vi tøye ut med å holde hånden foran oss. Da strekker vi ut skuldrene. For å tøye ut håndstrekkerne kan vi sette oss på gulvet og legge vekt opp på håndleddet. Håndleddet må peke bakover for at vi skal strekke fremsiden av håndleddet.